Jonny. I dag så skal jeg vise hva jeg kjøpte når jeg var i Polen. Allerede filmet denne videoen en gang, men jeg var så sykt slapp og ikke sånn, sånn, sånn gira i videoen. Så jeg bare begynner. Jeg kjøpte tre sporty t-skjorter. Jeg kjøpte den her. Hører jeg på Rolling Stones? Nei. Bryr jeg meg? Nei. Den her er fra Pool & Bear. Den andre sporty t-skjorten jeg kjøpte, den her. På t-skjorten så er det hun Krølla. Krølla Devin. Den tredje og siste sporty t-skjorten, det her er den introen som kommer før veldig mange filmer. Og de to sporty t-skjortene her var fra Sara. På Berska så kjøpte jeg denne t-skjorten med Barbie på. Jeg har kjøpt sykt barnslige t-skjorter. Så kjøpte jeg disse solbrillene. Det er sånn... Det er cat eye solbriller, eller storebroren min kalte det for gamle dame solbriller. Jeg husker ikke hvor jeg kjøpte denne. Jeg har heller ikke prøvd den på, så jeg vet ikke om den passer. Det ligner på en tube top, bare at det har de her stroppene som man knyter oppe. Jeg tror den bare var sånn 50 kroner eller noe. Så var jeg på Tommy Hilfiger. Da kjøpte jeg denne blå t-skjorten. Det står Tommy her fremme, og på. Jeg likte fargen veldig godt, og jeg har ikke noe fra Tommy Hilfiger, eller noe særlig sånn merketing, merkeklær. Den t-skjorten kostes nesten 400 kroner, og jeg er ikke sånn som kjøper t-skjorten. Skjorta til 400 kroner. Men jeg er fornøyd og jeg angrer ikke. Jeg synes det var sykt fint. Og på Levis-butikken så kjøpte jeg en vanlig Levis-hettegenser. Fant den på gutteavdelingen, men for meg så har ikke noe å si hettegenser er hettegenser. Så var vi på en butikk som heter Rossmann. Butikken minnet meg litt om Vita. Jeg kjøpte veldig mye hudpleieprodukter, for det var mye billigere der enn det det hadde vært i Norge. Jeg kjøpte meg fire sånne her fra L'Oréal Paris. Den ene er en sugar scrub. Ja. Og de tre andre er forskjellige masker. Jeg skal ta de forskjellige steder i ansiktet, men bruke de samtidig på forskjellige steder i ansiktet. Alle fire maskene ble litt over 300 kroner til sammen, sånn 320. Kjapt forklart, det var billigere i Polen enn det det hadde vært i Norge. Jeg kjøpte også en peel-off mask. Blackhead peel-off mask heter det. Jeg kjøpte fire sånn engangsmasker. Den gule her, det er bubbly mask du tar på huden, og så vokser det og bobler og sånn. Jeg har sett det på YouTube før, og det virker sykt kult. Så kjøpte jeg tre av de samme maskene, bare at de er forskjellige farger. Helt ærlig så har jeg null peiling på hva de gjør for huden. Jeg kjøpte også disse. Det er to serum. Dette er for deep moisturizing and renewal effect. Jeg vet ikke hva renewal effect betyr. Denne er for anti-aging og collagen fibrous protection. Men anti-aging, det trenger jeg siden det er ikke lenge til jeg fyller 18. Så vi på matbutikken kjøpte i hvert fall en boks med vann. Så kjøpte jeg den her. Det er kuer på... Og det siste jeg skal vise dere er et par med sko. De er fra Puma. Jeg har aldri vært noe særlig interessert i plattformsko, sånn med høysåle. Og jeg har heller ikke vært interessert i sko med sånn, ikke ordentlig lisser, men jeg vet ikke hva det heter, slø. Når jeg så disse her, så likte de veldig godt. Yeah! Tusen takk for at dere så på. Ha det.